til pute og gret på syringeseng. Men englene sång der ute på Betlehems høyde eng. Velkommen alle sammen til en ny runde med podcasten Kultur og livet. Navnet mitt Ole Magne Hansnes, og teknikken det Jan-Erik Myhren som tar seg av i dag. På besøk til her vi ordfører Ståle Refsti. Ja, takk velkommen for hit. Takk for at jeg fikk komme. Fint med litt julstemning, ikke? Jeg har ikke vært borte så mye julstemning så langt. Det er både med lys og glitter og alt som er det perfekt. Ja. Og vi sitter på scenen i selvaste Hovsal, da. Mm. Kultursentrum i Sunndalen bortimot. Ja, det er jo det. Det er godt at det skjer noe her nå, da. Til tross for at ting er stengt ned. Lite publikum, men... Ja, det er vel stort sett en. Ja, det er en. Det er bra det også. Du, hvordan går det med juleforberedelse? Du, i år, vi er nå en sånn juleforberedelsesfamilie, vi da. Min familie og i år. Er det det? Så, ja. I år så er vi utrolig godt i rute, altså. Det er det? Jeg vet ikke hva det er. Jeg tror kanskje det er at det er så lang tid mellom fjerde søndag i advent og selve julaften. Jeg har gått i gang med kakebakinga. Jeg tror jeg har så godt som alle gavene i hus. Jultrøet ble kjøpt i går. Nei, det her blir velstand. Hva er det aller viktigste familien Refsti er der, til dagene her? Det er noe litt forskjellig. Da. Vi bruker noe litt tid på julekalenderen selvfølgelig. Vi har noe ikke større unger enn det. Og så er det noe adventslys da, og bakinga og altså forberedelsene som er nødt til å komme i tur og orden. Mm. Baka du den? Ja, litt rann innimellom. Hva er det best på? Nei, jeg vet ikke hva jeg skal si. Best på, egentlig mer sånn middagsmann. Okay. Men hvis jeg skal være med på noe som jeg kan være sånn passelig god på, så er det kanskje montering av pepperkakehus. Okay. Det blir med. Men det er viktig, det. Ja, det er kjempeviktig. At det fungerer. Det er bare jeg som får lov å svi fingrene, vet du. Men er det noe de må gjøre liksom, som er helt nødvendig for at det skal bli rett for jul? Jeg tror det først og fremst er adventssøndagen. Og så er det jo julegrantenninga på Øretorget. Den vil nå alle ha med seg.
Og for min del så har det vært en tradisjon både med eldrefest og gjerne få med seg julekonserten til jazzekoret også. Og så har det jo vært litt, i og med at jeg har unger nå som er i kulturskolealder, unnskyld, så blir det jo litt forskjellige tilstellinger dem er med på som vi må ha med oss også. Ja. Som virkelig setter oss i julestemning da. Og julegaven de har jo kontroll på, sa du? Ja, jeg tror faktisk det altså. Det handler jo både lokalt en del og greid å få bestilt i tida og sendt frem i tida det som de ikke kan få tak i her eller som skulle ha gått. Ja. Hva ønsker du deg til jul, da? Ja, du vet, det er det eneste spørsmålet alle greier å svare på når det kommer til jul. Men det er vrient. Det er vrient. Men jeg har hatt perioder i livet der jeg har hatt, jeg skal ikke si at dårlig roa, men i hvert fall snudd på kronene og levd billig. Mm. Og nå har jeg noe, vi hele familien, vi har det noe såpass greit at det ikke er noe vi egentlig trenger, eller mangler da. Vi kan jo skaffe oss det vi trenger. Eller har lyst på, så derfor så synes jeg at jula, altså julegaver, den kan gjerne være litt unyttig. Du trenger ikke å gi noe du trenger, men et eller annet som overrasker deg litt, og som du aldri har tenkt på at du trengt, men som er artig. Det synes jeg er en fin gave. Det tykk det var fryktelig bra sagt. Akkurat sånn tenkte jeg det. Oi, det har jeg ikke tenkt på. Nei, men ta var artig. Men da går vi for den. Mhm. Onyttige julegaver. Julegaver kan gjerne være unyttig, helt ja. Innertid det. Ja. For vi skal være ganske fornuftige ellers i året. Så. Ja, skal jo det. Så jeg tror jeg har funnet mange unyttige gaver til andre også, så jeg gleder meg til den skal åpnes. Ja, det sitter akkurat når du sier at jeg tenker på hva jeg har kjøpt. Jeg tror jeg begge der, Linn. Litt onyttig og litt fornuftig. Ja, innimellom så må du jo gi folk det de ønsker seg også, det er bare sånn det er det. Jeg har en sånn tanke om at jeg gir ikke bort noe jeg ikke liker selv. Ja, det er en kjølig god tanke, da. Du gir jo ikke bort en bok eller plat som du ikke liker selv, gjør du det? Unnskyld, nei, altså bøker er noe av det som er ivrig på å gi bort, da. Mm. Jeg liker noe å lese selv, og jeg liker noe at andre leser også. Og dermed så desto viktigere at du prøver å finne bøker du tror folk vil like. Ja. Så det bruker jeg faktisk litt tid på når jeg skal gi bort bøker. Jeg gir bort mange bøker og plukker bøker utifra hva jeg tror folk vil like. Ja. I året har jeg gardert meg. Jeg kjøpt biografien til John Michelet og fikk en pakke inn. Til deg selv? Til meg selv. Ja. Så jeg er helt sikker på at den er årene. Men det er jo en ganske nyttig gave, da. Ja, det er en nyttig gave. Du, vi skal prate litt mer om julet senere. Men så tenker jeg, vi må se litt tilbake på året som har gått. Det er jo ikke lenge igjen. Det ble ikke riktig helt som vi har tenkt det her. Da vi var i den som var tida i fjor, så trodde vi kanskje at ting skulle bli normalt mye tidligere. Men pandemien har jo ikke slett taket, og nå er vi jo for fullt i gang igjen. Mm. Er du bekymret? Nei, altså bekymret. Det er klart, vi må nå være på vakt nå, så vi ikke pandemien kommer ut av kontroll, hverken nasjonalt eller lokalt. Mm. Men samtidig så er vi nå heldigere stilt enn vi for eksempel var i mars 2020, når vi hverken var vaksinert eller visste hva dette var for noe. Men vi ser jo nå både med når vi er godt i gang med å få satt tredje vaksinedose på mange, og vi har satt inn tiltaket her som vi helst skulle ha sluppet, så har vi noe trua på at det greier vi i hvert fall å bremse smitten, sånn at aller fleste av oss vil få en fin familiejul. Mm. Men det var dessverre alt for mye som måtte ha stoppet opp da, både av konserter og arrangement og julebord og hva det måtte være. Ja, for jeg har jo preget samfunnslivet den siste tiden at her har du nevnt for eksempel at du har unger i kulturskole alder. Der ble det jo stoppet en del konserter og sånn, og det er jo leit da. Ja, jeg fikk med meg, han eldste mann var nå med på julekonserten i kirka den 14. da. Mm. Så den fikk vi nå med oss. Og så tenkte vi, men noe med oss selv når vi gikk hjem etter den, at ja, det var det for i år. Den 15. var det bomstopp. Det var det. Og vi mestet jo de resterende konsertene der, ja, vi fikk jo heller ikke rotmo. Og sommerro i Hovsa, det var utsært, det skulle bli en fin julefeiring, men sånn er det. Du er jo vaksinert, du. Ja, ja.
dobbelt eller fullvaksinert og går nå bare og tripper og venter på å få tredje dose også, men med det vaksineintervallet som så blir det kanskje før I begynnelsen av januar for min del da. Nei. Vi kommer vel ut når det er likt da. Men det jo ikke alle som vil vaksinere seg. Det har vært en del fokus på det siste tida. Hva har du å si til det? Nei, altså for det første så jeg veldig glad for at vi I Sunndal vi omtrent på Norgestoppen med tanke på hvor mange som faktisk har vaksinert seg. Og det jo veldig bra. Det sier vel litt om at folk har tillit til det vi holder på med også. Men så en gang sånn, jeg tror det viktig, at jeg mener det viktig at det et fritt land, og det handler om helsa til folk, så her skal ingen tvinges, men oppfordres til å gjøre det, og være mest mulig trygg på at det rett. Hvordan tror du 2022 blir? Når du ser inn I kula med utviklingen på det her? Ja, nei, det snudde fort igjen. Den ting vi har nå sett siste året nå at ting har snudd fort. Det skummelt å spå, især om framtiden heter det. Men samtidig så synes jeg nå vi har nå sagt tidligere at vaksine veien ut av pandemien og det det jo fremdeles. Ja. Så ikke gjennom medisiner, men jeg synes nå vi ser ganske oppmuntrende meldinger om omikronviruset da at det her går an å håndtere bare for å bremse smitta. Så det gjøres det en god jobb. Altså det jo på det da, at ja, vaksinering frivillig, men hvis noen har lurt på når man skal vaksinere seg, så tidspunktet nå. Så jeg støtter nå det som har vært sagt fra vår kommuneoverlege, oppfordrer alle om å komme ned fra gjerde og vaksinere seg. Det en oppfordring, men det ikke noe tvang. Det opp til hver enkelt. Ja. Det nå, det snart 2 år. Det nærmer seg. Mange ting har vært satt på vent I perioden. Det kan være alt fra reiser til bryllup til store jubileum og så videre. Hvordan har den pandemien preget livet ditt? Nei, altså jeg skal ikke klage for å si det sånn. Det klart, men det har jo vært som med så mange av oss, så har det vært en del arrangement vi ikke kunne holdt, da, samlet så mye folk på. Kona mi ble nå 50 år I fjor vår, og det ble nå på langt nær så mye rundt det som vi egentlig har tenkt da. Vi får nå se hva vi kan få tatt igjen siden, for eksempel. Og så har vi nå, vi har nå holdt oss I landet da. Vi har nå I grunn hatt ønske om å reise litt, hele familien, men det... Du liker å reise? Jeg har I hvert fall reist veldig mye I min tid da. Jeg skal ikke si at jeg ikke liker å reise, men akkurat nå vi, for å reise nå ganske mye, hun Trine gift med henne, men akkurat nå vi nå kanskje mer opptatt av å få tatt med oss ungene, mens den fremdeles en del av kjernefamilien, nær sagt, rundt å se en del ting som vi har lyst til å vise dem. For ungene vekste fort. Ungene vekste fort. Men det har blitt Norges ferie, da. Det har vært fint det også. Da. Jeg har fått opplevd og sett deler av Norge som jeg aldri trodde jeg skulle komme til. Indre Sørland og Indre Telemark, og det har vært hvite felt på kartet, det. For min del før nå. Det jo mange som har det slik, jeg også. Det har fått sett nye ting av Norge og du verden. Det et fint land. Det ikke salvest, nei. Nei. Men det har vært krevende tider, ikke sant? For mange, og ikke minst for dem som jobber innenfor helse og skole, barnehage, kulturfolket har jo fått svidd, så skikkelig en del av dem. Vi har 2 flotte konserter I Hofshall for et tid tilbake, der ansatte ble takket for innsatsen. Du var på begge 2. Ja, ja. Hva sa du da? Nei, for det første så var det noe fint å være på konsert igjen. Da. Det var noe mens samfunnet var noenlunde åpent, og vi håpet det skulle bli sånn. Det jo klart det også når for som ordfører så det å lede for kriseledelsen I Sunndal altså beredskapen og da det jo tett på både med kommunedirektør, helsesjef, pleie- og omsorgssjef, kommuneoverlege og du vet hva som foregår da hvor mye som legges I det. Og hvor tøft det kan være fra alt ifra vaksineteam til dem som jobber I helse- og omsorgstjenesten til skoler, barnehager, bemanning, sykdom, hva det måtte være. Så det å kunne sette pris på folk, på en sånn måte som jeg har opplevd at folk syns var en fin måte å bli satt pris på. Og så med Dance with a Stranger I tillegg, da, som var et skikkelig nordmørsminne, det varme, altså, det var godt. 2 kjempegode kvelder la meg med et smil om munnen og sov som en stein. Det var god stemning. Det var kjempegod stemning. Ja, du var der, du også.
Jeg var begge gruppene. Ja, ja. Hva synes du om stemningen da? Jeg har vært på mange konserter, og jeg følte jo at det var... Det kjentes innmari godt da, å se hva folk koset seg, og spesielt andre kvelden, det var stoppfullt her, og helt utrolig fint da. Mm. Så det var en flott opplevelse. Ja, det var årets kulturopplevelse for meg. Jeg synes det, for meg også. Og når vi først skulle vise og sette oppmerksomhet og vise at hvor mye vi satt pris på folk, de, alle flotte folkene som jobber i kommunen, så tror jeg ikke vi kunne gjort det bedre da. På en bedre måte. Nei, det var to fine kvelder. Apropos fine kvelder, vi kan gå over mer på dagtid. Mm. Forrige uke så var det budsjettmøte i kommunestyret. Ja. Og da vedtok de budsjettet for 2022. Mm. Jeg treffet etterpå. Du virket fornøyd. Veldig godt fornøyd i år. Da. Det må innrømmes at det var et spesielt år. Da. For det første så har vi vært igjennom noen år da vi har snudd mange skillinger i kommunen. Det vet nå du også som har jobbet og har et ansvar der. Og kuttet i mangt og mye for å få hjulet til å gå rundt. Men samtidig, og må ikke få glemme, vi har også, som en del av å ha vært gjennom en skole- og barnehagestruktursdebatt. Mm. Vi har landet på at vi valgte å beholde skolestrukturen sånn som den var. Det har jeg kostnad. Og så kommer vi da til et nytt statsbudsjett der kommunen får tildelt 4 millioner mer enn vi i utgangspunktet, det lå an til utgangspunktet, før de jobbet frem den nye proposisjonen i Stortinget. Og det at vi da kunne ta de midlene og bare sette dem direkte inn i grunnskolen for å veie opp for de eventuelle innsparingene, eller i hvert fall i stor grad, da, som måtte takes fordi vi bevarte Løykjaskolen, det varmet. Mm. Det synes jeg var godt. Og det tror jeg er viktig både for lærere og elever. Og i tillegg, så med smått og stort, vi har jo bosatt en del flere flyktninger både i år og gjør det til neste år, som gir oss litt mer handlingsrom, så har vi jo styrket budsjettet med 7 millioner utover det som lå an til kommunedirektøren sitt forslag, og det tror jeg aldri har vært med på. Nei. Men det som var litt spesielt det, for å lande der i byen, det var jo at i år var det stortingsvalg. Så alle som midlene her, de kom like stoms på kommunedirektøren som de kom på kommunestyret, som gjorde at vi hadde mye større handlingsrom enn det noen gang har vært med på til å bruke dem til det vi i kommunestyret hadde lyst på. Mm. Og det var en av grunnene til at vi var veldig fornøyde etterpå. For vi hadde noe rom til å støtte på mange gode formål, både innenfor tjenestene, habilitering, ungdom og over og mot frivilligheter. Så det var en fornøyd ordfører som gikk hjem etterpå? Ja, jeg tror det med. Stort sett hele kommunestyret var fornøyd. Da. Ja. Det er vanskelig å være misfornøyd med det budsjettet der. Men er det noe du føler at du skulle ha fått gjort som du ikke får til neste år? Som du har gått og tenkt på? Eller som de har tenkt på? Altså, det som spøker i bakhevet er jo hele veien... Unnskyld. Det er jo to ting. Det ene er jo selvfølgelig at vi gjerne skulle satsa litt mer på... Og vi har jo forhåpninger om at det kommer midler til å kunne innføre skolemåltid i hele grunnskolen. Det er mitt nyttårsønske egentlig, at det skal komme etter hvert, som jo har stått i Hurdalsplattformen. Mm. Og det andre er jo... Unnskyld, kjør det da. Det andre er jo at det er noe hele veien er bekymring, eller ikke bekymring, men det er noe hele veien noen har i bakhevet, det med at man må følge med på at det er nok ressurser innenfor eldreomsorgen. For det er jo nå der det blir større og større behov. Du nevnte jo et nyttårsønske. Jeg tenkte jeg skulle spørre om det. Har du flere? Tja, innenfor... Hvis du tar innenfor det politiske liv, da? Innenfor det politiske liv? Nei, altså det er noe... For samfunnet? For samfunnet, ja. Mm. Det som er viktig for samfunnet, mener jeg, da, det er noe at vi får... trøkk og fart på den utviklingen vi ville fått rundt Todalsfjordprosjektet. Mm. At vi får utviklet det området rundt Olvinfjorden, Nordvik, Meisingset, altså rundt Todalsfjorden, da. Stangvikfjorden, det kraftsenteret og navet det kan bli på Indre Nordmøre. Det tror jeg vil komme alle til gode. Så er det noe alvet nyttårsønske om investeringer på Hydro, men det er jo innfridd. Så ja, det er vi ferdig med. Det er vi ferdig med, så det kan vi ta en sjekk på. Ja, ja.
Unnskyld, altså, men den siste ting, eller det er ikke den siste da, men i hvert fall en ting som jeg også er veldig trua på, som jeg brenner for, det er også få til å få bygd det der samfunnstorget rundt Øratorget, her vi sitter i dag, i kulturhuset, ikke sant, i Hofsal, og så få til det vi ønsker med samlokalisering med bibliotek, kulturhus, kanskje få flyttet ungdomssenteret der biblioteket er i dag, få til flere funksjoner, flere generasjoner, frivillig sentral, hva det måtte være her, slik at det blir et levende samfunnstorg. Det er en ikke bare en drøm jeg har, men det er et mål jeg har. Ja. Vi er jo kommet et stykke på vei med planer, og det er jo lagt inn budsjett da, en del for de to neste årene. Ja, det er jo det. Så det er jo ferd. Vi begynner å se skissene og rammene rundt det nå, at vi kan få det til. Så det har jeg tror, vi sier at vi vet ikke hva vi vil få ut av Todalsfjordsprosjektet. Det blir mye mer enn det vi kan tenke oss, sier vi. Ja. Det tror jeg er litt det samme med det vi kan få til rundt Øratorget. Det blir mer enn vi kan se for oss nå hvis vi får det til, eller når vi får det til. Ja. Kommer vi ut trappa? Ja, det kan bli bra. Det er så mye bra som skjer for tiden, at både innenfor næringsliv og på andre områder. Det er sånn kraftig sunder nå, føler jeg, som er ferdig med å bli utløst. Så det kjører det spennende sti å holde på i politikken. Da. Så ser vi at det blir debattert mange meninger om ting, og det er jo bare bra også. Det er jo det folkestyret lever av. Ja. Så om ikke alle er enige, så må få lov til å ha det sånn. Nei, altså når folk, hvis alle blir enige, så står verden stille, som noen sa en gang i tiden. Ja. Det er litt sånn som jeg, i forholdet jeg har til ungene, det at jeg synes det er aller artigast når de ikke er enige, for da tenker de selv. Ja. Og premien, det er de gangene de kommer med noen tanker som, og noen ideer, og noe som jeg ikke har tenkt på selv. Så tenker, og så skjønner de at de har tenkt ut selv, sant? Og tenker, just, det var jeg, sånn går det an å se det. Ja. Kjempemessig. Da har du fått tenkt en ny tanke som får verden fremover. Ja. Så debatter vil vi ha, diskusjoner. Debatter skal vi ha. Ja. Du, det er valg igjen om knappe to år. Kan jeg som stille på toppen for Arbeiderpartiet da? Unnskyld, nei, det er noe ikke opp til mer sånn sett det da. Det er noe partiet har noen sine prosesser. Men hva er dine tanker om din rolle da? Mine tanker om min rolle, det er at nå er vi kommet to år inn i den kommunestyreperioden her, og det er to år igjen, sånn cirka, så jeg skal bestemme for hva i hvert fall jeg ønsker, ja. Innen et års tid. Ja, da får du ta en prat til ferdig neste jul da. Ja, vi får se. For eksempel, ja. Men det er mange flinke folk ute her. Ja, vi mangler ikke på det da. Ja. Men det er jo som en Einar Førde sa, at kirkegården er full av uerstattelige folk, sant? Ja, sånn er det. Det er en god betraktning, synes jeg. Ja. Litt mer om jul. Vi kan ikke forlate. Vi må si litt mer om jul da, før vi går herfra. Jeg tenker på den gamle julefølelsen. Klarer du å finne tilbake til den? Det er mange som prater om. Ja. Jeg må bare kremte litt til. Jeg skjønner ikke hva som går om i dag. Ja, det jo. Ja. Den gamle julefølelsen, den kommer den, altså. Men jeg tror det alle sa vi var inn på det til å begynne med, altså forberedelsene, alle disse ritualene vi går igjennom, være seg hjem eller ut, eller det bygger stein på stein fram mot julefølelsen. Og i hvert fall hjemme hos oss, så er det noe sånn, der har jeg sånn, for jeg har eldstedatteren min, hun minnte meg på at hun har passert terminen sin, så jeg blir snart bestefar for andre ganger. Ja, ja. Så det blir vel forhåpentligvis årets julegave, ja. Apropos, men nå sporer jeg helt av. Neida. Hva var det du begynte å si om hun? Jo, at vi har en diskusjon, for hun er nå en, for det første så bor hun i Stavanger, og er mer enn, jeg er byjente. Og for det andre så er hun som sagt en generasjon yngre, så hun er jo den generasjonen nå da, som begynner å pynte jul og får opp juletreet før 1. desember. Og har full jul fram mot første andre juledag, og så er juletreet ut. Men altså, vi, selv om jeg minner om det har kommet opp noen nisser med oss, og noe av det sniker seg litt innpå, så er vi egentlig ganske
prinsippfast på at pynten skal fram og treet skal opp og pyntas på lillejulaften. Mm. Og når bossbilen ute og samler inn juletrærne, så har vi alle greid å heve det ut i tida, vi. Nei. Vi trekker jula litt ut. Det 13. dag eller 20. dag? 20. pluss, tror jeg vi kaller det. 20 pluss, ja. 20 pluss er vi på når det gjelder å holde jula i hus. Ja, ja det liker jeg, 20 pluss. Ja, ikke sant? Ja. Men så er vi der, at når treet er pyntet, og hovmesterne våre, da har vi innført en tradisjon med at da dekker vi langbordet med alt som er julpålegg, og kanskje litt sånn, kanskje vi lager til en ribbebit eller et eller annet, og så har vi lillejulaften kveldsmat. Ja. Og da kommer alle godsakene på bordet, og da kan ungene være opp så lenge de vil. Ja. Og da kommer julefølelsen. Da er det full jul på innsida. Da lukter det rett, og da blir det sånn. Ja, og da kjenner du det her, at nå er det full jul. Da er julstemningen kommet. Er det sånn du har det i de barndomsjula, eller har du ikke etter det som du opplevde da? Altså, egentlig så tror vi jo at vi gjør alt som det aldri har vært gjort, men det er nå en gang sånn at ting forandrer seg litt etter hvert. Så den førjuls, eller lillejulaften, kveldsmatten, det var hun, kona mi og Trine som hadde med seg. Ja. Og det tror jeg var noe foreldre hennes har funnet på, for de var også en delt familie. Da. Ja. Så litt for, du må finne på noen tradisjoner som du kan dele på når du er litt større, sånn større, litt mer moderne familie. Ja, sant. Så det tok vi nå til oss, og det er kanskje våre, det sier unga nå, at det er kanskje bortsett fra gaveåpningen, så den kveldsmatten er det beste med hele jula. Så du har gifta deg inn i en sånn julefamilie, forstår jeg? Ja, jeg vil påstå det. Ja. Selv om helsedatteren min nede i Stavanger sier at jeg har mest lyst, eller jeg synes det er så fint når jeg feirer jul med dere på Sunnaas, for der er det full jul og ordentlig jul hele jula. Det høres kjempebra ut. Jeg skal ikke... Det er viktig også. Kjempeviktig. Ja, det... altså, jeg er et vår- og sommermenneske, men uansett så er jula den fineste tida på året. Det er ikke tvil. Jeg hører at jeg er helt enig med det. Jeg vet du... Du liker musikk, sånn. Ja. Og det hender jo til med at du legger en sång inn i en tale, du. Med bristende røyst, ja, det hender jo vi prøver oss på det. Og så vet jeg at du har et fint juledikt. Vi har jo laget en melodi til det for mange år siden, men nå har jeg ikke med gitar og sånn. Men du, jeg husker jo del av diktet. Du tok det med, håper jeg. Jeg gjorde det, vet du. Har du lyst til å lese julediktet for oss? Jeg kan jo prøve, kan jeg kanskje prøve å synge det med bristende røyst uten akkompagnement. Ja, fint. Jeg må bare si, altså, det her er noe kalt for julenatt. Og så, jeg tror jeg var 19 år når jeg skrev første utkast av det. For jeg har nå prøvet meg på litt sånn diktskriving i min tid. Så var det kanskje ikke så bra, så ble det liggende seg i skuff. Og så var det når du begynte å snakke om at kanskje vi skulle prøve å gjøre noe i laget en gang. Mm. Så fant jeg det opp, og så laget du en melodi. Og så var du enig, så at du hadde tatt bort et vers, og så var jeg enig, det var ikke så bra det verset der. Så jeg hadde flikket litt på det da. Og gjorde det? Ja, du gjorde det. Ja. Ja. Så jeg flikket litt på det, så det her er nå en sånn, hva skal vi kalle det da, 30 år etterpå versjon. Ja. Så jeg kan prøve. Ja, flott. Vær så god. Julenatt, det går så her. En natt for lenge siden, da snøen fall her nord, lei ungjenta Maria, hun skulle vært mor. Og i den korte ria, da sonen kom til jord, hun stogga sjølve tida, ga liv til lagna stor. Og Josef sto der inne med gutten på sin arm. Der såg han stjerna skinne på kvist og krybbekarm. Ei tåre rann på kinnet, for ungen låg på barm. Han kviskra ord så linne, nå er du trygg og varm. Still takka deg sin herre, en sånn deg fikk til sist. I små kår til verre,
til Betlehem forvist. Tenk vågga hans var bære, ei krybbe fylt med kvist. At om ei okse kjære, lå gutten som var krist. Og i den kalde væra han ut til folket for, og ga dei kjærleikslæra med kraft i sine ord. Så lang vart denne færa, at båd kom sjølv her nord. No varmt vi Krist vi læra, kvar jol kring dekk. Så sånn gikk det. Så fint. Du liker å skrive? Ja, gjør i grunn det. Liksom bare, vi har vel alle en hemmelig drøm om hva vi skulle dreve med hvis vi hadde evna til det. Skriving har vært min drøm, da. Det ble bare ikke sånn. Det er ikke for sent ennå. Nei, men nei, kanskje ikke. Nei. Det kan bli en diktsamling fra hele siden der. Ja, det kan jo det, da. Det var for fint. Kjempefint juledikt. Hva er den fineste julesangen du vet? Igjen så blir det vanskelig å velge, det vet jeg, for en som er sånn tunet inn på jula. Men det er klart det er vanskelig å komme rundt julekveldsvisa Alf Prøysen. Ja. Gjerne originalutgaven, synes jeg. Mm. Når det er vogna som blir rugga, og lamma blir vist fram og ikke gitt bort. Ja. Ikke sant? Og så har han noe, altså kommer han jo heller ikke rundt det lysere stille grenner og Jakob Sande. Og så må jeg ha med Jussi Bjørlings versjon av O Helega Natt på julaften, ellers blir det ikke ordentlig julaften. Nei. Og på lissjulaften, jeg vet ikke om du har hørt Once Upon a Christmas med Dolly Parton og Kenny Rogers. Ja, det har jeg gjort. Da må jeg vrenge opp I Believe in Santa Claus mens vi pynter treet, ellers så blir det heller ikke jul. Du har mye å se fram til. Ja, ja. Det blir bra til her. Ja, det må bli bra. Søng de nå i heimen selv, liksom, i jula? Det er egentlig ganske lite, du. Ja. Det burde ha vært mer. Du har en sønn som er flink til å synge. Ja, men han liker... Ja. Nei, det har blitt litt sånn. Han har skolert seg. Ja. Så når jeg begynner å synge, så får jeg bare høre at du bruker for mye luft, eller falsetten er ikke riktig, eller så... Da trer far et skritt tilbake. Ja, nei, men det... Du har noe å gå på der for å få sungen inn i heimen, forstår jeg. Der har vi litt å gå på. Ja. Men alle liker å synge, da? Alle liker å synge. Ja, det er et bra utgangspunkt. Når de setter dere til bords julkveld, hva står på menyen da? Der hos oss så er det pinnkjøtt. Og så har jeg hatt med meg hjemmefra også at alle skal få det de vil ha på julaften. Og det er ingen som ikke vil ha pinnkjøtt hos oss, bortsett fra hun minste som ikke liker det. Så hun har lovet taco, okay. Så hun skal få det. Ja. Det må mest være sånn når det er julkveld. Det må det. Jeg kan ikke tvinge folk til å ete noe de ikke liker på julaften. Og så har vi vært gjennom ganske mye forskjellig da, opp gjennom året. Så jeg feirer jul med kalkun, jeg feirer jul med ribbe, jeg feirer jul med en slags tradisjonell sodd, som var i familien en stund. Men vi har noe landet på det at det er ordentlig jula, den får det med pinnkjøtt. Mm. Hva andre planer har du for jula? Det var romjul som kommer opp. Nei, altså vi får noe besøk da. Jeg får noe besøk av svigerslekt. Jeg får noe besøk av mor mi som bor nede i Oslo. Mm. Og så kommer det hele Åsgårdsreia, som vi kaller det da, som er søster min med unger fra Trondheim. Og så jeg tror det blir litt hit og det blir litt dit, og så satser vi på at alle er helsefresk. Det får vi verskelig håp, alle sammen. Og, hvis du skal si noen ord, sånn, på sparsket til sambøgdingen helt på tampen her nå. Hva vil du si da? Nei, hvis den skal si noe nå, så altså, i det store og det hele, så er det utrolig, og det alle er våre egentlig, stolt av å være sunndaling, og stoltere blir jeg av sunndalingene for hva vi får til. Og hvordan vi har taklet, ikke minst, de siste snart to årene med pandemivanskeligheter.
Og så har vi sagt lenge at alt blir bra, og at vi kommer i mål bare vi får vaksinert oss. Det gikk ikke så fort som vi hadde trodd, men nå kommer boosterdosen. Ta vaksina, gi deg en sjans, og så håper vi på at når vi har feiret familiejul, at vi får en mer normal sommer. Ståle Røsti, det var utrolig fint å ha det her. Tok meg en liten julegave til det. Boka til Marit Bergheim og Kirsti Kraft med og bilder og dikt. Vær så god, han er ikke pakket inn, men han er like bra for det. Tusen takk. Så da vil jeg bare si riktig god jul til det. Mm-hmm. Og til alle som ser på, riktig god jul, alle sammen, og ta vare på hverandre og deg selv, ikke minst. Slutt da med det. God jul.